Nå skal jeg vise hvordan en kan gjøre oppgaver. Skal konstruere en figur der du må bruke parallell linje. og Må konstruere parallell linje for å klare å løse oppgaven. Da plukker jeg ut en oppgave fra dette arket her som noen av dere i 8A har fått. Der det står grønn oppi hjørnet her. Det er ikke alle som fikk akkurat det arket her, men flere har fått det. Uansett så bør alle være forberedt på denne type oppgaver som kan komme plutselig i lekser og i timen, og på prøver og litt forskjellig sånt. Tenk tenker oppgave oppgaven 4.3 her først. Altså bretta jeg vekk fasiten, for å skille noen Det skal tross alt ikke bli for enkelt heller. Hvis dere husker det jeg viste på tavla i klasserommet, så er det å lage hjelpefigur. Som er det første vi gjør. Og så er det denne her, nummer fire-tre. Da må vi lese ganske nøye her, all den informasjonen vi får i oppgåveteksten. Konstruer firkanten ABCD. Og så får vi vite litt lengde på, på side og vinkler. Vinkel A skal være 45 grader. og igjen, Denne, denne hjelpefiguren trenger ikke å være nøyaktig i det hele tatt. Jeg vet at vinkel A her skal være 45 grader. Så vet jeg at AB skal være 6,5 cm. B der 6,5 cm. Å skrive på alt vi vet jeg av informasjon, sjøl om du ikke nødvendigvis trenger det. Vinkel A, D, B er 90 grader. Det er her oppe. Og grunnen til at jeg vet at D er der og C er der, og ikke omvendt, er at hjørnen skal ha navn i alfabetisk rekkefølge. A, B, C, D. På denne måten her, mot klokka. For den av dere som vet hva vei klokka går. Vinkel A, D, B, ja. A, D, B. Det er Den vinkelen der, det. Vinkel A, D, B. 90 grader. Vinkel D, B, C. Det er vinkel D, B, C. Det er den. Det skal være 30 grader. Nå begynner det å bli interessant her. Og her kommer klura avstanden fra C til BD. 3,8 cm. Hva betyr det? Avstanden fra C til BD. C er punktet C her. BD Det er linjestykket BD. Så avstanden fra C og ned dit. Men hvor hen på linjestykket BD? Skal vi tenke avstand, da? Er det ned dit? Er det der som skal være 3,8, eller er det der? Nei, det er korteste vei ned til BD. Det er altså vinkelrett på. Det blir som å felle en normal ned fra punkt C og ned på BD. Vinkelrett ned på der. Den avstanden skal være 3,8. Da tror jeg jeg har tatt alt av informasjoner, kan jeg gå over og dobbeltsjekke. 6,5 der, 45 grader, 90 grader, 30 grader og avstand der. Da har jeg litt arbeid her, så det er bare å begynne. Da kan jeg i legge vekk oppgavearket. Da har jeg hjelpefiguren min, og så bruker jeg den. Jeg starter med AB. Starter jeg med å legge, legge den litt på skrå, som dere husker at jeg liker. A kan være der. Da er vi i gang. 6,5 cm bort til B. Da måler jeg opp 6,5 cm nøyaktig. Det passer sånn. Der. Det var B. Og på selve konstruksjonen så er det ikke nødvendig å skrive på alt av informasjon. lengde og vinkler og, og forskjellig sånt. For det står her oppe. Så Da ikke du ha det med her, da blir det fort litt rotete hvis du skal ha veldig mye linjer og streker og tall og sånn overalt. Ok. Vinkel A, 45 grader. Da er det bare å sette i gang og konstruere 45 grader her. Og det som jeg håper ganske mange veit nå, halvparten av 90 bare tegne en hel bue over Sanne. Først 90 grader og Nå skal jeg halvere den etterpå. så Denne streken opp her blir som en hjelpelinje. Da trenger ikke å tegne den så veldig tydelig. Jeg kan tegne litt svakt. Jeg halverer den vinkelen. Det blir det og det punktet jeg skal bruke. Og så lager jeg halveringslinje. Sånn. Det var 45 grader her. Så det er linja opp mot punktet D. En eller annen plass langs her. Videre, neste steg eh, Da skulle jeg gjerne ha visst hvor stor vinkel B skulle være. Den som er her. Sånn at jeg kunne konstruert den opp og funnet punkt d. Men det vet jeg ikke helt ennå. Så hva gjør vi videre, da? Jeg kan ikke begynne å konstruere 90 der, for jeg vet ikke hvor punkt d skal være. Jeg vet bare at det ligger langs linja her en plass. Punkt c vet jeg ikke ennå. Så da står jeg litt fast, nesten, helt til jeg ser at jeg vet når både den vinkelen er 45 og den er 90. Når jeg veit to av vinklene i en trekant, og så veit jeg at vinkelsummen i en trekant alltid skal være 180 grader, så kan jeg også finne ut denne tredje ganske fort. Så 90 pluss 45 det er 135, og det som mangler på 180 da, det er 45. Så da må denne tredje vinkelen her med være 45 grader. Så da er det grunn bare å Konstruere 45 grader dermed. Da skal jeg spole litt framover. Sånn. Jeg juksa litt. Det blir bare det samme som i stad. 45 grader. Da må punkt D være her. Og da må den være 90 grader. 45, 45 og 90. Du er klar over at den, en sånn trekant heter både rette vinkler og like bein. Disse to si, sidene, disse to beina, må være like. OK. Hva er det neste, da? Den vinkelen her den vet jeg ikke. Men her skulle det være 30 grader. Vinkel DBC. Ja vel. 30 grader. Det er halvparten av 60, det. Der er 60. Du kan tegne en liten hjelpelinje bare for å vise, sjøl om det er egentlig ikke er nødvendig. Det er 60. Altså derifra til bit. Halverer den til 30. Ja. Kanskje jeg skal lage han rikelig lang. Det er ofte lurt. Sånn. Da har så vi kommet til siste steget av løysingen her. Det er å finne punkt C. Og som du ser av hjelpefiguren her Det vi veit om C, er at det skal ligge ja, vinkel der er 30 grader, så det, skal, det er den der, 30 grader. Og så Punktet skal ligge langs den linja her en plass. En eller annen plass. Samtidig skal det ligge 3,8 cm fra det linjestykket her. Og Det er her denne parallelle linja kommer ned i bildet. Hvis jeg nå konstruerer ei parallell linje til eh, BD her Her en plass. Som eh, ligger 3,8 cm ifra. Det blir ca. der, som på Så må punkt C ligge en eller annen plass langs den linja. Og Når C samtidig må ligge langs den linja, så er det bare å se hvor de krysser hverandre. Og der er punkt C. Da skal jeg konstruere ei parallell linje til denne eh, sida her, BD. Og Som dere så i forrige video, for de som så den så er det et par måter å gjøre det på. Jeg tar den metoden her nå, tenker jeg. 90 grader opp, og så bare sette av 3,8 cm, så mye jeg trenger. Og så tek jeg 90 grader bort igjen. Der. Sånn. Da må vi passe på å bruke dette som utgangspunkt for 90 grader, og ikke den. Da ser jeg her at jeg må forlenge denne her litt. Nedover. Det er bare å lage litt sånn ekstra hjelpelinje ned her. Sånn at jeg ser hvor passeren treffer når jeg skal lage 90 grader. Omtrent. Ja. Der er greit. Der. 90 grader opp sånn. Så lager jeg den rikelig lang, sånn. Og så var det 3,8 cm. Så måler jeg opp 3,8 cm på passeren. Her er det bra viktig å være nøyaktig, altså. Sånn. Og så setter jeg av det der. Så er det 90 grader bort. Den veien. Og nå nærmer vi oss, oss endelig ferdig, tror jeg. Sånn. Så ser vi så at må ligge langs den linja der. og Samtidig langs den linja. Så det blir faktisk her. blir det. Og Den siste sida i firkanten blir da her. Det var nesten litt dårlig gjort mot dere å, å lage en firkant her som ser litt sånn rar ut. At det ene hjørnet ligger på en måte inni. Men sånn er det av og til. Det er Ikke alle firkanter som er sånn som vi trodde de skulle være. Og nå ser dere i tillegg, Her er veldig mykje blyantstrek og merke og og linjalmerker overalt her. Det, blir, det kan fort bli litt rotete. Tenk på det når dere setter i gang. og Det er også derfor jeg ikke skrev på alle gradtaller og mål og centimeter og alt mulig sånt inni her. Det har blitt enda mer rotete, og til slutt så blir det for rotete og uoversiktlig. Så Tenk litt på det underveis. Ikke lag mer streker enn du må. Det var det. Så, lykke til med resten av oppgavene.